Dette er gutta. God kveld aften, folkens. Dette er gutta på golvet nummer 28, og siden dere hører, så er jeg tilbake i gutta på golvet. Jeg har hatt en liten permisjon grunnet, ja, selvfølgelig, jeg måtte sparke på Bjørn Tore Olsen Production ut av noen lokaler her på Landås. Og selvfølgelig eldre MDG-damer ble så litt sure fordi de fikk litt være med i nye filmen til Monica Milf, men uansett om det så går alt fint. Mitt navn er Trond Vatne Tveiten, og gutta på golvet så er alltid med meg, selvfølgelig min gode venn og makker. Åh, god sommerkveld, Trond. Åh, sommerkveld, ja. Ja, ja, det er selvfølgelig Anders Skoglund. Og til en avveksling så er det jævlig deilig. Og... Så, altså, jeg har jo brukt opp veldig mange av mine sånne der introduksjoner. Så ja. Det er godt at noen andre gjør det til en forandring. Så. Ja, ja, ja. Nei, men du, halloi. Jeg er alltid her selvfølgelig. 52 ganger i året faktisk kommer jeg. Det er vel sikkert det er ikke mange ganger som Petter North kommer på en pornofilm, men ja, jeg kommer i hvert fall minimum en gang i uken, for å si det sånn. Og neste i rekken er selvfølgelig personen som får andre til å komme på OnlyFans, nemlig hei hei bitches, I'm back. Så, ja, det var navnet mitt. Bitches? Ja, hei hei. Og ja, jeg er endelig tilbake, for å si det sånn. Jeg føler at jeg var borte i jævla, eller tre uker, to uker. Nå husker jeg i hvert fall ikke, men hei hei, ja, hei, Pernille her. Og selvfølgelig en toern bøttplagmann og en evig fisker og onanist nummer en på fiskebåt. Vår gode venn, drita full. Hallo, her er jeg. Jeg prøver å finne litt blandebånd i kjøleskapet, men strømmen er god. Ja, det samme. Ja. Folkens, vi skal jo alltid være åpen forum i begynnelsen her, og det er to gode nyheter i dag, faktisk. Kristian Tybring-Gjedde har blitt sparket ut av Fremskrittspartiet, synes jeg er rasende festlig. Yes, bitches. Det var dagens nyheter. Ja. Ja. Ja, det, ja, ja. Ja, Anders, kom igjen. Nei, det er jo, jeg blir nesten ikke overrasket, rett og slett. Det er jo, de har jo ventet til sommeren, FAP tydeligvis, for å sparke den ut på at nå er det lite annet som skjer, og det er mye sånne der tulling nytt for tiden. Men, ja. Hva forventet de? Det er liksom nei. Det mest ego-menneske ever, liksom. Det var jo derfor de sparket han. Ja, ja, men jeg synes det er jævlig merkelig. Fyren er jo en kuk. Han er jo helt... helt viselig hele jævel. Men han er der en pevillig. Hvorfor i himmels navn ikke han sparket? Det er jo det som jeg synes det er... Han er jo faen... Han må være dum. Det er jo kynet. Pevillig er jo bare dum. Men, han er jo faen bare med stopp dum. Ja, men svar på det er jo egentlig veldig enkelt da, Knudsen, sant? Poenget er jo at Pevillig er enten du liker det ikke, en mer folkelig fyr, sant? Ja. Så FAP-velgerne liker jo at du går på trynet med viske på Facebook, sant? Ja. Mens Torbjørn Gjedde er jo en elitist, sant? Det, ja, for... Ganske, jo, men, ja, men sant, ja. Det jo, ja. Han gikk imot sine egne, ikke sant? Han oppførte seg sånn og kalt hele statsapparatet korrupt og alle muslimer, horer og alt mulig. Det er greit. Men han begynte å kalle faktisk komiteene i FRP korrupt, og da gikk det faktisk for langt. Og det er selvfølgelig, det sier jo alt. Han er jo ikke, det kommer en ny oppkommer faktisk i Oslo. Men jeg synes det er helt nydelig å si folk der begynner å krangle internt og bare ødelegger den der mainstream-velgen de nå har fått, så vi både får Senterpartiet og FRP under sperregrensen, så ingenting mer som gleder meg. Og folk kan si at jeg er skadefri, jeg kan så mye skadefri jeg bare vil, for jeg er fullstendig faen til å representere ikke politikken lenger, så jeg kan egentlig, ja.
Men en god nyhet til jo faktisk at Jon Helgeheim også ikke kommer inn på Stortinget. Ja, det er jo kongelig det også. Han er jo like det. Ja, han sitter jo i bystyret i Drammen, skjønner du, sant? Jo. Det er det han er, ja. Men altså, et eller annet greie med at alle i Buskerud, FAP hater han. Men de kommer jo ikke inn, eller jeg vet ikke om det er FAP kom inn fra Buskerud sist, men i hvert fall. Så nei, det virker veldig merkelig. De krangler så mye internt, sånne her populistiske partier. Det er ganske utrolig. Snubler inn i egne bein hele jævla tiden. Men skulle jeg tro at det mest markante innvandringsmotstanderen i tillegg er fra Drammen? At det skulle liksom være sånn plusstegn i Fremskrittspartiet, men tydeligvis er det fløyer i Fremskrittspartiet som kan ta på bak. Så nå får vi egentlig, jeg tror ikke det her kommer til, jeg vet ikke om han kommer til å si så mye valgresultatet, men vi har jo der EU-debatten med han ungdomspolitiske lederen Simon Velle, og som på det livet er ekstremt bitter, og sikkert kommer til å lage en debatt om hvorfor menn ikke får damer, som han mener da at det er sosialistens skyld at ikke han får seg purt, og det er jo greit nok det. Ja. Så det kan bli en interessant folkens valgkamp dette her. Ja. Ja da. Nei, men det jeg er sikker på at det blir en runkering. Ja, det er bestudiering og runkering og alt mulig. Ja. Ja, men altså, god studiering med litt runking er jo ikke feil. Nei. Nei, bare ikke med dem. Ja. Jeg ser for meg at det blir ikke ja. Nei, jeg følte EM-finale i fotball i sted. England-Spania som Spania hadde flaks nok til å vinne, men det var jo en verdig motstander for England for all del. Men altså, et lag som har nå vært i EM-finale og er vinner to ganger på rad, det er ikke et oppskrytt fotballag. Det kan du bare drite i. Dere som elsker å hate England. Bare så det er sagt. Men altså, ja, men jeg er enig, altså, it's coming home, altså, går nesten, altså, start, altså, nå er den, it's coming home-sangen er fra 1996, tror jeg. Begynn heller å synge it's squirting home, for eksempel. Det er, ja. Gjør noe nytt, så jeg kanskje ikke sier man neste gang. Ja. We fix. Ja, jeg holdt jo med Skottland i tidlig EM, men alle vet jo at de kommer ikke videre, sant? De er ikke gode nok. Men jeg har en nabo her som er skotte, og han skjønner ikke at det er mulig å hoppe fra Skottland til England når Skottland blir slått ut i EM. Altså, for de ser det et svik som er umulig å akseptere. Ja. Men, ja, det forstår jeg jævlig godt, altså, for all del, men altså for oss anglofile så er jo det liksom, ja, det er jo så, det er jo å bli frankofil, eller det er jo som å bli homofil nærmest, sant? Så det er, ja, fittig til ring, hva sa du? Ja? Jeg forstår jo hans skotten, jeg har jo jobbet og bodd mer i Skottland de siste 7 årene enn i Norge, spesielt i korona, det var jo det. Jeg skjønner jo det, og jeg liker, jeg er faktisk årlig en gang eller to til London nå, bare sånn på tur for å kjelle, og jeg liker England, men jeg må jo si at jeg er Skottland fremfor England, selv om jeg synes London er en fet by da, så jeg digger å henge i og ja, skli rundt og ja. Ja, men greien er at jeg forstår hans skotten, altså, du. Ja, ja, selvfølgelig. Velger jeg Skottland fremfor England da? Men det er jo meg. Det gjør jo jeg også, sant? Men poenget er jo at de er jo ikke gode nok, sant? Nå må vi finne et alternativ innenfor den anglosaksiske alternativene, sant? Og det blir jo selvfølgelig England når Wales ikke er med i EM i år, sant? Jeg må jo si at på grunn av at jeg ikke har strøm, så fikk jeg ikke sett kampen, men jeg har
ladet på forskjellige måter og vært i nøste og ladet og sånn. Så jeg har fått med meg at det gikk shit for England. Og i dag holdt jeg med England. Jeg er egentlig jævlig fotballinteressert, sånn i utgangspunktet. Men jeg har jo tenkt at England er jo greia. Ja, det er litt, men, ja, det er sånn, jeg skal ikke dra denne for langt uthold på sti. Men det det er litt sånn idé om ja, England er verdens mest oppskrytte fotballag og sånn. Men igjen, nei, jeg synes det var tross alt 2-1 som var resultatet, og det var egentlig, Spania hadde flaks som vant i stedet for England. Og det er bare som det er sagt, så det er ikke sånn her, det var ikke noe walk in the park for men nå skal jo, dette er så deilig med jeg skal ikke bruke mer tid på dette her, Trond, men altså, fotball og EM i år, ikke noe sånn Saudi-Arabia drit selvfølgelig siden det er i Europa, men i det Tyskland, sant? Alt er ordnet, alt er flott og fint. Og neste VM, mener jeg, det er jo i Mexico, Kanada og USA. Og det er flott å se at siviliserte land begynner å ta grep igjen om disse her store mesterskapene og ta ansvar igjen. Og jeg synes fremtiden har sånn at Europa sammen har VM for eksempel i fotball, kanskje har en eller to kamper på Ullevål, et eller annet sånt. Og bare sånn, slipp det Saudi-Arabia drite. Alle de forbannet landene som skal bare profilere seg selv. Altså, å ha sånne ting sånn som vi trenger. Vi ser jo det nå, at etter 2 år med krig i Ukraina, krig i Palestina, og alt det driter der. Altså, vi trenger de der pausene med sånn vennlige konkurranser mellom land på en sivilisert måte. Så, ja. Nei, det var... Nei, så... Ja, jeg har de tidligere EM fulgt med på en kamp nå, da, men dette EM her er faktisk alt sport, bare vært sport, og jeg har liksom ikke fått med meg det. Hele nyhetsspillet har vært fullt av fotball og deprimerende ting. Ja, og par lyspunkter har jeg selvfølgelig hatt. Ballet i Storbritannia gikk jo ganske greit, men... Ja. Men Trond, som jeg har sagt til deg 1000 ganger før, fotball er ikke tennis eller golf, sant? Nei, sant? I fotball har alle en sjans, sant? Ja. Du kan begynne å spille på Landås IL og ende på landslaget, eller ende opp på Liverpool, sant? Alle har en sjans. Alle har en sjans. Du kan være sønn av en... du kan være sønn av en alenemor i Loddefjord og ende opp som en spiller i Premier League. Alle har en sjans. Og det er ingen som spiller tennis i Loddefjord, ingen spiller golf der ute. Fotball, der har alle en sjans. Men altså, det er altså her på landet også, alle har en sjans. Altså til og med har passert 40 og har 5 barn, så er det mulighet det Bjørn Tore stiller opp. På Svensklubben har alle en sjans. Karriere, fotballkarrieren over, så er det en ny karriere som venter deg bak, i bakdøren, alt jeg på å si, men har du glemt å være bedre på alle? Nei, du har en sjans. Alle har en sjans. Alle har en sjans, ja. Det er bra. Det er jo, jeg synes Bjørn Tore, han har kjørt en drive-in her nede på en gamle, nei, for meg, gamle bensestasjon her. Bjørn Tore har fylt en gamle bensekanne med glidekrem. Jeg gremmes det for en desperat tid. Glidekrem? Men jeg kan spørre deg, Penny, har liksom markedet ditt gått opp under EM av mennesker som er frustrerte? Altså, sånn at når ikke laget skårer, så kan jeg skåre med å kjøpe om det fans. Nå skal jeg være helt ærlig her. Jeg har ikke fått med meg at vi er på slutten av EM i fotball. Jeg skjønte det når Anders fortalte det også. Men ikke sant, fotballkarrieren min var jo så lang som at jeg var 120 kilo, jeg var 10 år gammel, og jeg ble satt til å være keeper, fordi jeg greide ikke å løpe. Typisk.
Ja, men det er jo for alle. Jeg er helt enig, Anders. Ja, nettopp. Fotball er for alle. Men ja. De er ikke frustrert for dette. Det er bare EM, tror jeg. Jeg har merket en oppgang i frustrasjon fordi at folk er så jævla innesluttet. Og ikke kommer seg ut på ting, og så blir de frustrerte. Så det er jævla mange seksuelt frustrerte for tiden. Jeg er enig. Kan bli påvirket av EM. Jeg husker tiden jeg jobbet i butikk, så var det egentlig ganske greit. Jeg fant alltid vik når det var kamp. For liksom jeg jobbet, så kom alltid sånn... På et visst tidspunkt så kom det liksom six-pack, pizza, potetkull, six-pack, potetkull, spiller jeg. Og det var sånn spiller og når. Ja, nei, det var bare... Så da trengte jeg kanskje ikke med... Ja. Det ga seg selv, kan du si. Folk er forutsigbare. Jeg har sett på Snap. Det har jeg. Men jeg liksom går forbi de der, når du ser at det er en gressbane på den her rundingen. Ja. Så blir jeg litt sånn der, nei. Men... Det er bare traumereaksjon etter overvektsfotball. Jeg har to sønner som er jævlig god i fotball. Jeg har spilt en fotballkamp, og da ble jeg utvist, for da spente jeg dommeren i leggen, og da hadde jeg vernesko på. Så det er dommeren og det er min eneste fotballkamp i hele mitt liv. Men jeg har to sønner da. Tvillinger er jo de også, sant? Og de er jævlig gode fotballer, liksom alltid. Og så når de var kids da, så følte de opp, var med på sånne fotballtreninger og fotballkamper og reiste. Jeg har alltid vært flink og overgå og jobbet i utelivet, sånn, vant til å lage arrangementer og sånn. Så hver gang de var store køpper og sånn, så var jeg var kjørt for alt fra vaffelsteking til konserten og køppen var over og alt sånt. Der stod jeg. Men jeg har jo aldri spilt fotball, så jeg var jo gull likt av de der andre foreldrene og trenerne og det så her. Sånn. Så sier jeg, ja, men fotball, jeg vet jo ikke. Jeg var jo 40 år når noen lærte meg hva et offside var. Jeg ante ikke hva et offside var. Så hylte på offside og brandlager, målere. Jævlig fatt. Nei, det var offside. Ja, så da. Sånn. Jeg vet jo, i dag har jeg faktisk lært hva et offside er. For nå er jeg 50, jeg er bare 50. Så. Men altså, ja. For 10-12 år siden, så visste jeg hva en offside var. Ja. Jeg vokste opp da, så hadde jeg fotballbanen rett borten, for der jeg bodde. Vet du hva? Da jeg var 13-14, så lå jeg på marken og smugrøykte og drakk øl, og kompisen spilte fotball. Men det var greit. Alle visste at jeg dreit i hele fotballet, og det syntes alle var bare vittig. Så jeg var eneste jeg gjorde av at jeg hentet en ball, da, hvis jeg orket å reise meg. Så hentet jeg en ball hvis jeg spent den ut for å bli barn. Nei, jeg synes ikke fotball er like kjedelig som det er maling tørke, men det er jo meg. Jeg husker et mesterskap for meg mange år tilbake, da meg og Anders tror jeg bestemte at vi skulle se tre kamper i løpet av en kveld. Da er det ganske god børsen allerede til første kamp. På Finningen, ja. Vi sitter på Finningen, så skal jeg på Tyskland. Etter det blir utover kampen. Nei, jeg er ikke på Tyskland. Nei, men du gjorde kanskje. Men, ja, okay. Ja, jeg gjorde det faktisk helt i 20 minutter. Ja. Jeg skjønte at det satt en gjeng med rasende britter som begynte å kaste ting mot skjermen. Ja. Da bare, hei, England, øye, og ja. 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 Oppkampen husker jeg så vidt, for jeg tror vi sjanglet mellom to pubber, og så tok vi trekampen, den husker jeg ingenting av. Det var liksom sist gang jeg var ute og drakk øl og så på. De hadde sånn egen fotballkino på Finningens, husker jeg. De hadde, det var jo kjempegøy da. Altså, men husker jeg, var det VM i 2002, tror jeg? Ja, dette var lenge siden. Da var altså, meg og tidligere gjest i Gutta på gulvet, Inger Ultvedtmo. Ja. Vi så faktisk legendariske England, Argentina på kvarteret. Oi. Da var det også sånn, ja, fotballkino der. Og da slo faktisk England Argentina. Og meg og Ultimo, vi reiste oss og sang den britiske nasjonalsangen. Det var høy med sånne her sør-amerikanere der. Så det oss to. Og de var så skuffet og forbannet, de der som har gitt på Argentina. Så det oss to da. Og da var det sånn tidsforskjell, så jeg tror den kampen gikk sånn i 12-tiden, eller 1-tiden på dagen og sånt. Så vi gjør sånne dagdrivere, så vi reiste oss og sang den der Rule Britannia, var det vi sang. Rule Britannia, Britannia, the wave. Rit,
Nattens nøve var selvvis løyv. Og da fikk vi drapstrusler for bare sånne sinte sør-amerikanere. Ja da. Men igjen, det er jo kjekt, og det er gøy, og det er i sånne tunge, dystre tider, sant? Alle OL 94 på Lillehammer, når det var nedgangstider i Norge, og alle var fattige, og ingen hadde penger. Så er det jo sånne ting som er kjekt, sant? Sånne der. Det er jo en distraksjon fra virkeligheten, og det tror vi trengte akkurat nå i verden, for å si det sånn. Ja. Jeg husker bare i Barcelona denne år tilbake, og da skulle Tyskland spille mot Brasil. Og det var en litt rar ting, for liksom, vi så alle teltene på strendene gjorde seg klare, at det skulle bli skikkelig fest, og meg og madammen, vi var ikke så interessert til å sitte på kamp. Så vi stekk på restaurant, og liksom, sånn tenkte at ok, når vi kommer ut, så kanskje det går litt fort hjem, for liksom, det kommer sikkert å være en jævlig party der nede, ikke sant? Og vi kommer ut, og det var helt rolig. Jeg liksom skjønte ikke en dritt, og det gikk jeg tilbake, og da at det var ute i andre gang, så jeg gikk på puben på hotellrøsken, det er liksom sånn, det var en britte som satt der, en brittisk oljearbeider, og jeg var sånn sjef, liksom, da hadde Tyskland ledet 6-0 eller et eller annet, og var sånn, ok, og Brasil, det var sånn absurd kamp. Det er det rareste VM-en jeg har, egentlig. Men faktisk, da, nå orker jeg ikke mer fotball, kan jeg ikke bare gå videre her. Vi snakker om idrett, og lala. Det der må være noe for deg, Penny. Yeah, Emil Heidal har sponset en omstilt nettsiden OnlyFans. Oh, fy faen. Tenk at han har sponset av en bloggside. Wow! Ja. Det må vi se. SV-leder Audun Hammer Hovda mener at markedsføringen normaliserer salg av kjøp og kropp. Ja. Nei. Det eneste det beviser er hvor idiot hun er. Eller er det han? Det er han, ja. Det er han, ja. Fordi du liksom bare ser en bit av det. Altså, OnlyFans er jo jævla mye forskjellige blogger. Altså, det er en hel verden. Det er som blogg.no. Men du har liksom en pornografisk, skal vi kalle det da. Sånn utstikker. Folk bruker det til porr, liksom, men alle bruker alt til porno. Facebook, Snap. Ja, ja. Skal man ta bort det, liksom? Men hva får dere? Kunne jeg lage meg en OnlyFans-side? Jeg mener... Nei. Jo, altså, du... Det var sånn, jeg mener, det er vært full av kinky folk. Det er sikkert noen som har det på det. Hvis jeg ligger og runker og bøtter meg selv og gjør noe oppskjørende bevegelser. Nei. Jo, men kjører på. Det er... Ja. Men... Du ble heller da, ja, OnlyFans er litt dyr plattform å være på. Så det finnes jo andre plattformer å være på også, men det er jo det mest kjente. Så, men likevel, det er ikke han blir jo ikke sponset av OnlyFans egentlig. Det er jo alle som betaler den der, vi må vel betale i hvert fall 20% av hva man får inn, ikke sant? Alt får inn, ja. Så, og så er det noen avgifter når du skal få det ut. Så, så som jeg da, jeg har jo ikke tjent noe særlig akkurat på det, annet enn på hobbybasis, for det har vært så jævla dyrt. Mm. Ja, men sånn er det alltid en sånn ting, sant? Nei, men det er jo ikke bare OnlyFans. Altså, skal du være med på noe, så tar du jævlig med provisjoner, sant? Ja, altså, og så er det jo alt, du er alt ung for Bjørn Tore Olsen, du er jo minst venter 25 år til, så. Men igjen, gutter og jenter, jeg vurderer å lage med en sånn OF-side, eller okay. Du kan lage, ok, jeg er klar, du kan lage Knudsen knuller, og så er det bare deg som knuller fra en viss vinkel, der du liksom bare ser ræva til dama, så bare hører du lyder. Altså, du putter mikrofonen i rumpa hennes eller noen. Så får jeg lage sammen med deg. Og det som er bra med det her er at du får da free fucks for at andre kan reposte dette her. Free fucks? Hva faen er free fucks for noe? Free fucks. Du må ikke lave alle fanspråket her, for jeg skjønner ikke noen ting du sier for det, Penny. Det er sånn, ja, si klippekort på fuckfuckers da, med holdt på å si klippekort på ligg.
Eller klittekort, på å si. Nei. Ja, klittekort på... Oh, my lord! Jeg har ikke tenkt over det. Ja, ja. Jeg er klart i klittekort. Klippekort på links? Nå kan ikke jeg høre noe. Jeg bare ser grå håret bare komme ut av hodet her nå, for da skjønner jeg ikke en dritt. Du samler fucks. Er det en sånn egen valuta som heter fucks? Så det bare... Ja, nei, altså... Det har, altså, jeg vet ikke hva jeg skal si en gang, for det, verdien er ikke fast, det er ikke bestemt verdi i det. Det er liksom akkurat som bitcoin og ethereum og sånt. Ja, men men du, hvis jeg veksler inn fucks, får jeg liksom et knull da? Altså, sånn, tenk at jeg bare ender opp med 3,5 knull, og sånn det siste halve knullet får jeg ikke fullføre, for jeg har ikke nok fucks. Er det sånn? Nei, men... Hvis du veksler det inn da, så får du 3,5 knull og 4,000 på konto. Det er jævlig flip. Ja, altså, og så er det forskjell på fuck og fuck-fucks. Hva var fuck-fucks for det? Jeg vet ikke. Det er sikkert dobbelt. Det er to. Det er sandwich. Oh my god, det er Peter Nordtug. Hæ? Ja, men altså, han har jo hatt... Han er karen her, så er sånne der Formel 1-kjører da. Han er jo OnlyFans som sponsor, og hva i helvete har han å tape på det. Men Petter Northug hadde Red Bull som sponsor, og den gangen var jo det kjempekontroversielt. Ja, usmakelig, herregud, så smakelig. Nå drikker vi for alle, så jævla Red Bull drit i hele jævla tiden. Det er jo, ja. Det er ikke så veldig sånn som logoen da, den er jo liksom, det er faktisk ikke den som lyser mest ut på hele baggen da. Nei. Bare at du vet det liksom. Så. Ja, og altså det er jo ikke sånn der å si det ser ikke, det, altså logoen er jo ikke bilder av noen som knuller hverandre, det står jo bare only fans, altså kun fans, kun ja, tilhenger. Altså, det kan jeg jo Knudsen fikse, det går fint. Jo, men altså, som du sier, det, du må jo ha litt fantasi for å liksom legge noe i det, at så OnlyFans. Ja, altså, jeg har jævlig gode fantasier, så det går bra. Ja, det er ikke en sekund på det. Jeg kjøper den reklamen der med en gang på grunn av mine skitne fantasier. Ja. Ja, men vi plutselig så får du liksom OnlyFans, og du får liksom understelle, som man kaller det, da. Så sånn lite bilder ved siden av. Men altså, når han er lederen i SU, sånn, ut mot OnlyFans-sponsing, så er kommentaren til lederen i Sosialistisk Ungdom, rett og slett guffent. Altså, er det du klarer å si? Rett og slett guffent. Guffent! Skal butikken kjøpe en dong, eller? Ja, det er guffent. Altså, unnskyld meg, det der tar, jeg tar ikke guffent fra en som det ser ut som ikke vasker seg en gang med CP. Ja. Altså, hva er det han snakker om? Han er guffen. Han er guffen. Han fikk noe blindjobb, han er fyren. Han ser ringjobb, ostemann. Nei, vi kan ikke ha noe ringjobb på han her. Det går ikke. Nei, det er, altså, ja. Det kalles guffet. Ja. Nei, oppenhold alle som har gitt en rimjobb. Det er greit å hånd i vei. Det er helt greit å gi en rimjobb, bare ikke spis brunt glitter. Det er regelen. Brunt glitter? Det sier jeg liksom seg selv, da. At nei, det er... Det går til en sak at det er god å vaske deg først. Det er jo min. Det er veldig viktig, fordi det der går ikke hjem og bare ut med en sånn nasjonal melding. Vask ræva deres, vær så snill. Hvis du suger noen, så merker de det. Ok, traumer. Har du traumer? Det verste er at det er de som er mest desperate. I wonder why. Hva sa du? De som ikke har... Hva skal det være som på toppen? De som ikke har... De mest desperate.
det henger jo litt med sånn der oppfattelsen av verden, føler jeg. Litt sånn her, trenger ikke å dusje, burde få meg flere ligg, og så blir de desperate, og så er det sånn rød tråd mellom personligheten dem, så alt er likt nesten, og de er desperate. Ja. Jeg mener, skal du ha deg, så må jo du uansett være litt ren og fresh. Altså, hvis noen vil ha seg med gamle Knudsen, så, så sier jeg deg, det kan vi godt gjøre, vi kan gå til pool og styre. Men jeg tar jo meg, det minste sier, har du en dusj? Kan jeg få låne dusjen først? Jeg vil være litt fresh og flott. Jeg mener, jeg vil ikke ligge ned der og risikere å bli blåvet og rimmet og alt uten å være ren og fin. Ja. Det gjør du hver fredag. Du kan bare dyppe ned litt. Jeg gjør jo det hver dag. Jeg skal lage sånn der kart, holdt jeg på sånn der, ja, sette strek for hver person som faktisk har vasket seg, og så om 100 år når noen finner denne her liksom lista da, så skal det bare stå kakebaking. Første list. Så vi skal fucke litt med historien, hvis du skjønner hva jeg mener. Oh yes, vi skjønner faktisk hva du mener. Det er fint. The Rimjob Bible at the Penny Lane. The Rimjob Bible. Da jeg rimmet verden av Pernille. Ja. Eller bare kall deg boken Bygg og fin inn. Jeg må bare si en ting apropos rimjob og brunt glitter. Donald Trump, som en amerikaner, så synes jeg det var egentlig latterlig dårlig skudd. Åh, hva faen? Hva skjedde der? Jeg tror det var planlagt for å gi han sympati. Ja, det også. Her er det når jeg går fra rimjob til Trump. Det er litt sånn veldig fin. Nei, men altså, det er sånn jeg kunne sett for meg. Ja. Nei, men, det er personen jeg kunne sett for meg faktisk ikke si at de liker rimjobs, men så elsker han det, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Han er der. Han kan si at det ikke er offentlig. Det er ikke selvfølgelig si at jeg liker ikke å bli rimmet. Men selvfølgelig, du ser den typen. Du vet jo det. Han knuller på porno og styrer på. Klart, han liker, han er jo kinky så faen. Han liker jo alt. Hva synes du er direkte urimelig, Knudsen? Oh. Jeg er sikker på han liker å få en bøkning i kjær. Ja, helt sikkert. Ja, da. Neida. Men altså, hadde, altså, det er ikke, altså, vedkommende som skjøt på Trump, hadde, altså, når du først har på skuddhold på den måten her, Han har jo truffet midt i knål hvis han kunne da. Han har selvfølgelig kun gitt han et streifskudd bare for å gi en sympati. Og sånn, draps, det er sant, det er jo bare, det er jo... Ja, det er jo jævlig sant, at ikke han tok han midt i planeten, helt ærlig. Det som er... De metodene i politisk og alle veier. Men akkurat han fyrene, da hadde jo, men sannsynligvis, hvis han hadde truffet midt i bæret da, så hadde jo det blitt enda mer krise. Sånn. Men han er gamle hinkuken som er president, så han som bare sører. Og så har du det. Det er jo helt krise at USA er et sånt land, men den makten de besitter. Og så har de to kandidater. En er klin, hakke, sinnssyk. Og den andre er dement. Hvorfor finner ikke de det? Dette styrer showet. Nei, men det er jo helt for jævlig. Og greien er at det går utover resten av verden. Det går jo utover Kina og Europa og hele verden hvis Trump vinner. Eller han er der i andre kuken fortsetter. Han er gamlinger. Sånn. Så egentlig, jeg vet ikke. Det beste hadde jo vært sånn at jævla traff han midt i bæret så vi bare ble kvitt fanskapet. Så hadde det blitt kris i USA og så hadde det i hvert fall kanskje kommet opp noe bedre. Etter en sånn... Da hadde jo bare en eller annen sånn republikaner-kandidat puttet opp, og så hadde de fått mye sympatistemmer, liksom. Så, ja. Men kan jeg få lov til å bryte noe her? Jeg har også sett på et par tall, og Reagan er kjent var en par forrige presidenten som ble prøvd skutt på, faktisk. Og da hadde de oppdaget at det var en dalende sympatibølge i begynnelsen, men den avtok faktisk etter 2 måneder. Ja, nettopp. Og det, om man husker det at Reagan, altså du kan, jeg synes, jeg likte andre fyren, jeg har ikke likt den etter det heller, jeg ser noen konservativ gjør det. Fyren var en veldig populær politiker også. Ja. Om ikke han klarer å spille, om ikke han under sin største bølge klarte å spille mer oppslutning
etter dette skuddet gikk, så spørs det hvor lenge du kan kjøre dette her. Men nei, ja, nei, sant. Og jeg har sagt på dette showet her før. Min onkel og tante bodde i USA i Mississippi på 83 til 85. Og den gangen var jo USA et sånn samfunn der middelklassen hadde en utrolig fremgang, sant? Mm. Det var industri overalt, det ble produsert biler og olje og alt mulig overalt, og folk hadde det bra. Sant? Det var virkelig The American Dream sitt høydepunkt i årene der, på 80-tallet. Sant? Det var 4-5 år før de utkonkurrerte Sovjet på opprustning. Sant? Ja. Og så gikk alt til helvete etterpå. Og det er liksom, jeg husker det der, de var på ferie i Norge når de bodde i Amerika og USA, så, og det finnes blått godteri, og de hadde med seg en sånn der, jeg fikk en sånn baseball av de, og det fant du ikke i Norge, og de fortalte om at de hadde 50 TV-kanaler, liksom, og vi bare sånn, hæ, 50, vi har en, altså, det var helt sånn syk, sånn futuristisk verden de levde i, der middelklassen hadde faktisk fremgang og hadde det bra, og og da var jo Reagan også en sånn altså, det var ikke så jævla farlig til og med der om det var republikaner eller demokrat som var president, sant? Det var en sånn fremgang uansett, og USA var et stabilt land versus i dag når alt har gått til helvete og de der industribyene ligger brakke og folk jobber ikke med bilindustri lenger, de jobber med, de har tre jobber på McDonald's og på et eller annet annet, og så prøver de å overleve. Ja, nei, det er sykt. Uansett, det jeg frykter mest med hele fucking skiten egentlig, er jo for at det skal der slere i mer vold. Når du har mennesker, når du har mennesker som ikke klarer å holde en forsonende retorikk, og bare, til og med, altså, jeg kan ikke fordra Bush junior, men til og med han prøvde hvertfall å neskalere, liksom, forsøkte ro ting etter 11. september. Ja, sant. Ja. I dag, og det er liksom, du får jo problem til og med Bush junior, og i dag bestemmer for å være moderat politiker. Da har du fått fukt opp. Jeg husker den gangen da Al Gore stilte mot Bush, og i 2000, og han var sånn, og det var den største skandalen i politikken. Ja, husker det var en stor skandal, du viste litt arroganse på en TV-debatt. Det var en stor skandale. Nå kan det faktisk kalle personen hore, oppfordre vold og storme kongressen. Det er liksom, nei, det var ikke vi som gjorde det likevel. Ja. Som alle kameraene er der, det var de andre. Det er ditt å komme ut. Ja, nei, husker meg og deg, Trond, var på valgbak på kvarteret da når Bush ble gjenvalgt. Faktisk, men det er kanskje litt rart. Nei, jeg husker ikke den her. Det må jo da ha vært i 2004, må det ha vært, ja. Da satt jo sånn amerikansk valgvake på kvarteret, og da ble han gjenvalgt igjen da, Bush, og den gangen for 20 år siden, så tenkte vi sånn der, helvete, dette er jo sykt, alt er bedre enn Bush. Verden går til helvete med Bush og alt mulig sånn. Og så har vi fått Trump etterpå. Jeg tror ganske mange av oss skulle så gjerne ønske at det var i det minste vært Bush i stedet for Trump, for å si det sånn. Da, ting har jo gått ganske til helvete da, siden den gang. For å si det sånn. Vi hadde det ganske greit på den tiden, på 2000-tallet. Egentlig. Så hadde vi det ganske ok. Altså, det var jo fantastisk å si at mye opp... Altså, vi kan si det, men mye opptredde, hvordan de opptredde politisk, har jo mye skatt mye problemer etter tid. Russland får holde på sånn som de gjør, Kinas ekspansjon, at du har brukt... Jeg husker når Bush ble innsatt som president, så var surplus i USA på $250 million. Nå er underskuddet på nærmeste landet er konkurs. Og det er liksom sånn... Så ja, han er bedre enn Trump, men da stiller vi faktisk
Da stiller faktisk bar så fucking så lavt at det er nesten på grensen til det absolutt. Ja, ja. Ja, ja, ja. Men jeg er både enig og uenig på deg på samme tid. Nei, men vi er jo egentlig ikke uenige, sant? Ja. Det er bare at vi den gangen for 20 år siden tenkte at ingenting, kanskje hvem som helst bare stille for demokraterne sånn at de får ut Bush. Det går til helvete med Bush, liksom, sant? Men i dag så er det nesten sånn at vi skulle ønske Bush i stedet for Trump. Så, og ingen av oss kunne forestille oss at det skulle gå så til de grader til helvete i USA, så det er gjort. Så, ja. Det er jo bare sånn det er. Og vet dere hva? Mye av greiene med denne som dere sier med USA, det har jo med, sånn, det har gått nedover. Hvis dere har sett på Thomas Seltzer og disse programmene ja, fuck it. Men i hvert fall, sånn. Og så folk ender jo på, sånn, det har vært hardt arbeidende, folk middelklassen, det går nedover og nedover. De får oksykontin på apoteket uten resept omtrent. Altså, det er jo opioidkrise, og sånn. Hele samfunnet er jo høye hele tiden på medisiner og vanlig. Sånn. Og, altså, det er jo ikke rart det går til helvete der borte. Og det er jo klart det at når det kommer en fyr som Trump, så kan... Og folk er jo enkle. Jeg har jobbet med turister, jeg er sjømann på en båt, men jeg har jobbet med turister i 20 år, og i uteliv, og i hurtigruten, og all slags greier, sånn cruisebåter og alt mulig. Altså, når jeg møter amerikanere som kommer til Europa, så er det bemidlete mennesker, for det er dyrt å reise. Og amerikanerne, det er jævlig mye folk, så noen er jævlig rike, og andre er jævlig fattige. Sant? Det er så store forskjeller. De amerikanerne jeg har møtt, det er folk med midler. Det er folk velutdannete mennesker, folk med spenn i lommen. De tar seg en rundtur med hurtigruten for 200 000 på en svete. Og så sier de til meg, liksom, what the fuck? Are we in Norway or Sweden now? Nei, du er selvfølgelig i Norge, liksom, på Nordkap, ja, går det isbjørnet her, altså, det er greit. Jeg fikk spørsmål av en dame, det var midnattssol oppe på Finnmarken, midt på natten, og jeg stod ut på dekk og tok meg en kopp kaffe. Og så kommer det en amerikansk dame, what a magnificent sun, sånn, ja, det er midnight sun. Ja, er det samme vi har i Wisconsin, er det samme sol, eller er det flere soler? Og det var en voksen dame som betaler 200 000 spenn for en rundtur med hurtigruten, og sikkert betalt mer for flybilletter og alt for å komme til Europa. Og da kan vi begynne å lure på amerikanere, de er jo stokkdom. Min erfaring er at de er jævlig hyggelige, de er gjennomført hyggelige, de er imøtekommende som turister og sånn som jeg kjenner de, men de er fullstendig blåst mellom ørene. Det er helt krise, altså. Det er sånn at man kan ha så mye idioter i befolkningen. Og så er det jævlig mye bra, sant? De er jævlig mye flinke forskere og folk som sånn, er romfader og neimen. Men generelt så er jo folk stokt om der borte. Nei, jeg har en del med amerikanere å gjøre i jobben min, og det er jo som å være, ja, og det er jo som å være på sommerleir med psykisk utviklingshemmede. Ja, helt enig. Så, de har en hukommelse som varer i 2 sekunder, og så spør de om det samme om igjen. Det er sånn blanding av demens og alt mulig. Sånn. Unge amerikaner. Ja da, det er utrolig, ja. Nei, så det, nei, men... Det fascinerer meg med... Jeg kan ikke diskutere noe annet enn USA da. Vi er jo enige om at det var synd at han bommet, og verden er sånn. Jeg kan bare helt til slutt si det jeg føler for deg. Det er at uansett hvilken side av politikken kommer med, så er det en evig historie at vi er best. Vår historie er at alle ber oss egentlig gjøre det vi gjør, og alle ser oss som ledere. Og når den historien blir printet inn i hodet år etter år etter år etter år, og skjønner at den historien ikke funker, at den ikke er sann, og folk ikke ser historien på den måten, og fortsetter å lyve, beskylder alle andre mennesker for å komme etter den fake news-linjen hans, så ja, Trump kom ikke en tilfellighet. Trump kom faktisk som en resultat av hvordan amerikanere egentlig fikk oss opp til for seg. Og det er egoet faktisk som er innprintet inn i befolkningen år etter år etter år.
Men det er i hvert fall min avslutning ord for den saken, for jeg faktisk går videre til neste ting. OL. Og hvis du trodde valg i fucking USA var... demonstrasjoner i USA var interessante. Vel, franskmennene, de selvfølgelig demonstrerer for ingenting igjennom. Men fy faen, de klarskapet dritt her. OL skal jeg foretrykke i Frankrike, og OL er like, har en like stor interesse som... som jeg har egentlig ikke noe fuckings interesse for det, men jeg var liksom, her har de alle hater presidenten, men de stemmer et annet parti for å hindre at de personene like enda mindre kommer til makten. Ganske fascinerende. Så nå skal de demonstrere mot OL med å drite i Rhin. Så Rhin, den elven som går gjennom Paris, skal bli full av fuckings shit. Ja. Det er for... Jeg vet ikke helt hva jeg skal sitte og si om dette her. Det er en hjemmeside som jeg ikke forstår en dritt av, siden fransk høres som er egentlig frosket på speed. Men det er jo fordi at de skal, altså, triathlon er jo en OL-gren, sant? Triathlon er løping, sykling og svømming. Ja. Og da er planen de skal svømme i Rhin, da. Over, ja, ja. Så er det sånn greie om den rin er ren nok til at det kan svømme i der da. Så har jo franskmenn seg veldig mot OL i Paris. De har begynt rett og slett å drite i en elven sånn at det kanskje blir avlyst, i hvert fall den OL-grenen. Det er emneknager som oppfordrer folk til å bæsje på siden, har vært populær i flere sosiale medier, blant annet TikTok. Så folk på TikTok, så hva er det, jeg må berømme kineserne for å lage fuckers TikTok. Vi skal virkelig fuck opp besten, så lager vi sånne ting som TikTok. Hvorfor kan angripe og forurense aksjoner i andre land? Jo, man bare får faktisk lage TikTok og lage en hashtag og få folk til drit i elvene. Det var fantastisk. Ja. Det, men det er jo sånn... Det, ja. Men det er sånn som han nå, sant, under fotball-EM nå, han er Mbappé som lykkes med sin kampanje. Men det der at hvis høyresiden vant valg i Frankrike, så kommer han til å kansellere resten av EM. Sånn? Stjernespilleren til Frankrike. Mbappé. Og det var jo kampanje. Han lykkes veldig. Altså, det var jo helt genialt. Altså, han... Men sant? Han trakk jo nødbremsen. Men på helt riktig tidspunkt, for å si det mildt. Ja, men det var jo flott at han gjorde det. Jeg tenker, selvfølgelig. Vi snakker om Lusantini og tilnærmet hit på både Italien og Frankrike. Selvfølgelig var det det. Men det er sant, ja, herregud. Ja. Men det er morsomt det at liksom, ja, vi må skille mellom idrett og politikk. My fucking ass. Og jeg husker da han Mbappé først gikk ut og sa at da han Macron hadde sagt at nå ble det nyvalg i Frankrike, så spurte de Ståle Solbakken og alle da, om hva han mente om at han Mbappé hadde gått ut og sagt at hvis høyresiden vant i Frankrike, skulle boykotte han resten av EM. Ståle Solbakken, han er jo sosialist. Han er medlem av SV, tror jeg. Han er skikkelig. Altså, Norges landslagssjef i fotball på Norge. Så han kom med sånne tirade på TV. Sånn, alle tror at Solbakken kun kan noe om fotball, men han gjør jo ikke det, sant? Han er jo sånne der studiering opplyst fyr i SV. Så han kom sånn, ja, hva tenker du om Mbappé har lyst til å boykotte fotball-EM, høyresiden vinner valg i Frankrike? Hva var Ståle Solbakken? Jeg synes det er helt genialt! Og så bare, høyresiden i Frankrike kan aldri få nok motstand! Og så fyrte han på! men Ståle Solbakken er jo sånn, altså, han har jo aldri lagt skjul på at han er politisk sett langt ut på venstresiden.
det har du ikke gjort. Nei, og det er jo sånn at det er jo ikke han som trenger å være landslagstrener i fotball for Norge. Det er Norge som trenger han, sant? Ja. Den posisjonen er han jævlig bevisst. Altså, hvis han får sparken i morgen, så får jo han ny jobb som trener for Hertha Berlin eller et eller annet. Altså, det er null problem for han. Altså, han vet jo det. At det er jo null stress. Nei, så han er også en sånn ekstremt politisk bevisst idrettsmann som er veldig sånn her sterk. Ja, ja. Han er en kul fyr. Hva er det? Ja, ja. Fra Innlandet, faktisk. Ja, ja. Han er jo skikkelig bonde. Mm. Men du har sett, folkens, ikke drit i Rinen. Ikke drit i Osloelven heller. Men gjerne... Nei, jeg orker ikke snakke mer om drit. Jeg går med leikskip for din drit og piss for faktisk bare noe, folkens. La oss gå videre. Hele mitt liv er en sirkel av bæsj, for å synge kjent business day. Ah, herregud. Men vi må tilbake helt siste saken, for vi er nødt til å ha... Vi må ha litt litteratur, og vi er jo veldig glad i litteratur. Vi er veldig litterære. Vi er så litterære at vi til og med leser bøker. Så litterære er vi. Og, jeg vet, kanskje du kjenner til denne fantastiske Nobelprisvinnende forfatteren Maitland Ward, som har skrevet sin biografi Pornobransjen satt meg fri. Ja, selvfølgelig må jeg selvfølgelig sjekke ut hvem Martin Ward er, for jeg må selvfølgelig, dette var en dame som kanskje hun er 2 år yngre enn meg faktisk, oi. Og hun har faktisk hør her, folkens, dette bør være hun har spilt en serie blant annet som heter Milfi. Jeg har aldri hørt om den serien. Milfi? Milfi. Ja. Så Skippy. Milfi, the Skip Kangaroo. Ja, hun har også titlet som My DP Volume 6. Og det gjør vondt. Blekt heter det, jeg vet ikke hva det betyr for noe. Poetic Court Tramps er min favoritttitel her, men ok, greit nok. Men hun var jo egentlig skuespiller, altså vanlig skuespiller. Ja, hun var det, hun spilte White Chicks, Glamour, faktisk. Boy Meets World og alt mulig sånne ting. Men klarte hun med Drive? Ja, Drive, alt mulig, ja. Men ok, det var ikke akkurat den type Drive fant ut der, det var en litt annen versjon. Ja da, men sant, denne med at pornobransjen satte hun fri, var jo fordi at hun i Hollywood ellers fikk bare sånn veldig bestemte roller. Og sånn, ja, du får gjøre, sant? Og så hun tok jo det steget, da gikk fra vanlig filmbransje til pornobransje. Det er jo mange som går andre veien. Jeg har et spørsmål her til Tveiten. Ja. Du er en rolig mann. Vi to har jo hatt noen sånne statistroller og noen roller i noen filmer og serier. Ja, ja. Det kan være en bra greie. Vi har liksom ikke blitt hit enda. Vi er liksom ikke Kristoffer Joner eller liksom. Sånn, en av jeg spiste fast med Kristoffer Joner i år faktisk. Ja, men greiene her, hør da. Kanskje vi jo skal gå til pornobransjen. Kanskje vi blir en hit der da. Vi har jo ikke blitt hittet på lærere til andre. Altså, vi har fått noen småroller og statistroller. Og dere kan gå som et par. Men hør da, skal vi gå inn i pornobransjen, så må vi gå inn med seg for et gimmick. Altså, er utstyret ditt sånn der megasvært som du kan ta smeder i bordet eller åpne dørene med deg? Lignende, altså. Rob Jeremy kom inn i pornobransjen. Jeg må jo ærlig gjøre at jeg har ikke målt, men jeg mener... Ja. Knudsen, jeg forklarer deg med gimmick, for alle har snakket om Ron Jeremy kom inn på denne størrelsen på kuken, men grunnen til han kom inn var at han eneste person på, noensinne på pornofilm som har klart å suge seg selv.
Oh my lord. Mangler han et ribbein, eller? Hadde jeg klart å suge meg selv? Jeg skulle faen danse meg gjort det hver kveld. Jeg koser. Jeg skal begynne med yoga. Kanskje jeg blir så fint. Og så kommer du der. Hvorfor har du lyst til å lære deg yoga, da? Nei, du forresten. Hvilken gimmick har vi? Pernille. Men sånn, du vet jo hvorfor. Nå har jeg jo sagt det til dere og til de som gir dere å høre på podden. Men jeg er det. Jeg skal lære meg yoga, for da skal jeg bli så myk at jeg skal suge meg selv. Ja. Nei, Knudsen. Det har ingen lyst til å se. Anders vil ha det. Jeg har ikke tenkt å teite. Ingen har lyst til å se. Det par som onanerte hverandre på bybanen, eller hva faen det var. Plutselig så står Knudsen der alene og koser seg selv. Sitter jeg på bybanen med... I don't need any help. Jeg så en sånn der... Sånn at dokuserie om... Det kommer først, Knudsen, eller politiet. Nei, jeg så en sånn serie om sånne der OnlyFans-stjerner. Det var en dame som hadde en kunde der som kunne suge seg selv. Og det var sånn der... Han betalte for at hun skulle se på at han... Ja, men du, det er det mange som spør om. Herregud. Ja, men det er så seriøst. Og så spør de om å få lov til å sitte i et hjørne og se på. Nei. Og så skal de ikke... Altså, kukbur hele pakka. Ja. Men det er jo litt sånn... Altså, det der hykleriet med Hollywood, sant? Hun er Maitland Ward som tok den der kontroversielle veien og gikk fra å være barneskuespiller i Hollywood til å gå til pornobransjen. Fordi at, ja, sant, og når hun ble sånn store pornostjerner, så ville jo de ha hun tilbake til vanlig filmbransjen igjen. Og så har hun bare sagt, nei, fuck off. Det er mye bedre betalt for pornostjerner. Vanlig filmstjerner. Da må du egentlig ha betalt ganske greit som pornostadiet hvis Hollywood ikke er bra nok og pornoverden er bra nok. Det er ganske sjukt. Tveiten, vi kom til Hollywood. Vi er på noe filmer og noe serier. Jeg forstår at vi går til pornobransjen, både du og ikke sammen. Nei, men Knudsen, jeg la Dan mitt egen her borte, så det land dåstig ut. Hva heter den der scenen i Bergen igjen? Den der Ole Bull? Mm. Ja, det blir Ole Bull. Der kan dere ha sånn live-sending. Ole Knull. Ja, Ole Knull. Ole Knull Bull. Ja. Ole Knull Full. Kan du se pleitene med hver poeng? Det er derfor det er sånne der fontene utenpå Ole Bullsplass, Ole Sprutsplass. Det er fontene vi gir oss. Avslutningen vår blir en fontene. Åja. Men folkens. Vi kan egentlig ikke toppe dette her, så vi får faktisk bare avslutte kveldens gode seanse av folkens. Det er selvfølgelig folkens nærmest seg nå valgår, og vi har sikkert mye morsomt å komme med det året, for at valgkampen begynner nå etter høsten, og kanskje blir noen overraskelser i nominasjonen, vi får se. Du må skyte inn Trond Knudsen, sant? Han er jo som en jøde som du gir 50 øre til, altså en millionær på 50 minutter, sant? Det er jo en sånn type. Så han kunne jo startet bare en Ole Bakknull i en bak Ole Bakknull.
Vi er populære enn fotballpømmer, liksom. Neida. Og du er en galater. Ja, ja, vet. Oi, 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 oi. Bare sånn, inngangstøren er bare sånn her skikkelig stram ring, liksom, fisering. Lang kø før du får lov til å slippe inn, kanskje. Og med den gladmeldingen der, så avslutter vi nesten, folkens. Vi kan tilbake til mer på avføringen i Rino under OL neste sending på åpnet minst. Jeg skal ha ordstappen, men det skal få nok mer urin, avføring, porno og bøttelangs og en dose seriøs politikk. Det har vært gutta på golvet. Jeg tror det er nummer 28 nå, Anders, er ikke det? Jo, nummer 28. 28, ja. Du kan høre oss på SoundCloud, på Spotify, iTunes, alle steder der hører podcast. Ja, Tveiten Productions har laget dette her. Og på vegne av meg, Penny, Knudsen og Skoglund, så sier jeg ha en fin aften. Ha det bra! Ha det bra! Good night! Du har lyttet til Gutta på golvet.